Hei folkens, Erik Grimstøen fra Team Kolibri her. I dag skal jeg vise dere hvordan dere legger til tilførselsspenning som et skjermoverlegg på HDS-en. Tilførselsspenning er den spenningen som faktisk når fram til HDS-en. Den kan avvike ganske mye fra spenningen på batteriet ditt, og hvis avviket mellom tilførselsspenning og spenning på batteriet er stort, så kan det være et tegn på at du har en utfordring i det elektriske anlegget ditt, for eksempel underdimensionerte ledninger. Tilførselsspenning er også lurt å følge litt med på underveis i dagen, fordi at hvis den faller mye, så er det tegn på batteriet ditt trenger lading. For å hente opp et skjermoverlegg, så trykker vi på Power, så velger vi Rediger overlegg. Trykker vi nå på Meny og Legg til, så får vi opp en liste over ting vi kan legge til. Nederst der så har du en som heter Andre. Og der har du et valg som heter tilførselsspenning. Nå kan vi lukke den og velge lagre. Nå har vi fått tilførselsspenning øverst i venstre hjørne. Greit å følge med på. I dette tilfellet så bruker jeg et LiFePO 4 batteri som har høyere spenning enn et vanlig blybatteri. Derfor så er spenningen nå også høyere enn de 12,7 som du vanligvis maksimalt får ut av et blybatteri. Da vet du hvordan du legger til et skjermoverlegg.